Hei, folkens. Da er vi tilbake med en ny episode av Tekket, altså episode 3. Oi. Ja, jeg måtte lage ganske mange. Det ble litt for mange. Men uansett, oi, skal vi se. Ja, som lovet i denne episoden her, så skal jeg lage en query. Jeg fant ca. 16 diamonds, og det strippet meg nå drit lenge, så det en cave bort der, men da. Ganske fint. Og så her bytta jeg ut den med en iron furnace. Og der har jeg ikke bytta ut med noe ting. Solarpanelen har satt opp. Oh my god, du. Nei, jeg vil ikke si hvor lenge vi satt på den der engang. Jeg satt den hele lørdag og svetta. Brukte jo mine nesten 2 timer for å finne 16 diamonds. Og så lagde jeg 30 solarpanels. Oh my god, det tok så lang tid at det rust. Nei, jeg skjønner ikke at jeg ga den engang. Det var rett og slett jeg mistet spillelysten med Tekket, altså. Fordi det var ganske sykt hvor lang tid det egentlig tok for å lage det her. Men ja, nå ligger vi i hvert fall i pluss på vår Batbox. Nei, det begynner vi med en gang, vi da. Det var jo en del 3 til, så det kunne jeg egentlig gjort før jeg startet episoden, da. Akkurat litt trær. Fordi vi trenger sånn tannhjul. Wooden gear, eller diamond gears, da. Så vi trenger iron, stone, og vi trenger hele sulamitten. Så vi trenger, skal vi si, 16 trær, da. For da får vi en stack gang 4. Ikke peiling. Oi, hvorfor gjorde jeg sånn? Skal vi se. Ja, det blir ganske mye. Men i hvert fall nok. Så trenger vi stone. Vi trenger kull. Nei, ikke kull, nei. Stone og iron. Og vent da, skal vi se. Da trenger vi iron, så trenger vi stone. Jeg kastet jo også ånden min også. Jeg vet ikke om jeg har noe sånn. Jeg trenger 8 stone. Jeg kastet steinen min, eller la den i kisten i en cave, fordi vi brukte alt for mye plass. Og så tenkte jeg å lage en sånn bag, men det tenkte jeg kanskje jeg skulle gjøre på kamera. Sånn bag som jeg kan ha ting i. Det er så mye bedre enn å ha det med miner. Men jeg tenkte jeg måtte gjøre det på kamera, så det ikke blir litt for mye sånn off-cam. Det blir litt rart. Men ja, nå trenger vi stone gears først. Nå må jeg sove også, ellers så funker ikke disse solarpanelsene våre. Vi må få straffe oss en ny strømskilde også etter hvert. Jeg har tenkt på vannkraft. Det er jo noe vi absolutt trenger. Kanskje, oi, hva er det jeg skal få? Bensin. Og sånt må vi jo få opp etter hvert. Det er i hvert fall ganske mange fine strømskilder. Nå gleder jeg meg til å få sette opp Corinth, for det er et utmerket ting å skaffe materiale på. Da begynner vi med en gang. Vi trenger altså diamond gears. Men vi trenger også en diamond pickaxe ubrukt. Så jeg må bare ha den sånn der. Og så trenger vi gears. Sånn, da har vi 16 gears. Da trenger vi 2 stone gears. 1, 2. Så driver vi gold. Den her har stått på en dus stund nå. Offcam altså. Så jeg har skaffet en del ting her. 16 er full. Iron gears der. Sånn. Og så trenger vi diamond gears. Det er det her som er det dyre med det, skjønner dere. Sånn. Diamond gears. Så trenger vi en quarry. Ok, vi trenger iron gears og gold gears i tillegg. Ja. Ok, så vi trenger 2 gold gears til. Vi tok jo akkurat med nok gold, da. Nei, det tok feil der. Akkurat nok stone også, gitt. Iron gears. Vi trenger iron gears i tillegg. Så jeg trenger mer wood.
Nei, vent da, nå må jeg tenke her. Iron, gold, jeg trenger med gold. Hva er det jeg tenker på nå? Jeg trenger med stone, er det mulig? Oi, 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 oi. Jeg bare graver meg ned her, ja. Inn i veggen her. Oi, oi, oi. Akkurat nå angrer jeg på at jeg kastet stein, for at den er når jeg trenger den, så... Bare tar vi masse ned stein, bare lager oss litt av hule. Eller ei grotte. Ok, så vi trenger, vi trengte visst, skal vi se, nå må jeg tenke her igjen. Vi trenger, skal vi se, 25 stone, tar jeg til, så er det nok. Akkurat, ja, sånn. Ja, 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 nå skal vi ta ting, altså. Skal vi se her. Inn der, Da trenger vi gelsa, sånn. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, sånn. Der. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Blei det med der. 2 sikker. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, sånn. Og så trenger vi. Hvor i hulest er redstone min? Den ligger her, den. Ja, jeg måtte jo lage en liste, ekte liste. Det trenger bare en sånn. Så, nei, forresten trenger 1, 2, 3, 4, sånn. Sånn trenger vi. Ja. Oi, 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 så må vi. Der! Oppskrift! Diamond pickaxe, diamond gears, gold gears, en redstone, og vi trenger flere ring gears. Ja, det er jo lett da. Sånn. Sånn. Og sånn. Da har vi det vi trenger dette. Sånn. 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 Og sånn og sånn. Da har vi en quarry. Wow. Så trenger vi. Først vi trengte ikke fire, vi får jo nei, det gjør vi ikke. Vi får fire landmarks, tror jeg. Vi trenger lapis også. Vi har ikke lapis. Eid. Ok, da. Men det skal selvfølgelig få se at jeg miner lapis, så vi har startet valgplukken. Ja, da er vi tilbake, folkens. Da fant vi oss en del lapis. En stack pluss 7. Grunnen til at jeg nevnte lapis var at jeg må lage landmarks, sånn at jeg får sette opp quarryen. Det er en viktig del å gjøre. Da går vi bare rett inn her. Det er et strev. Ok, så trenger vi redstone der, og den oppe der får vi en landmark. Ok, vi trengte... Ja, det er riktig, altså. Tre, sånn. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sånn. Da har vi det vi trenger, tror jeg. Nå må jeg ta med noe rør, fordi jeg trenger å få fått det inn i huset. Og så trenger jeg noe sorteringsgreit på, men det fikser jeg ved å komme inn hit. Så sett tenker jeg at vi trenger å sette quarryen. Oppe her, ja. Oppe her. Vi trenger jo ikke så veldig store bindelsen heller, men... ikke for liten heller. Det er en landmark der. Setter vi en landmark. Det var feil. Der tenker jeg vi setter. Så tenker vi setter en landmark. Der. Og en landmark. Her. Sånn. Så trenger vi den ene redstone. Og kapuff. Sånn. Da setter den opp seg en sånn. Sånn. Og setter vi opp quarryen. Og da kommer den til å bygge oss opp. Og landmarksa kan vi bruke om igjen, så dem må jeg plukke opp. Sånn. Sånn. Og sånn. Nå trenger vi kister. Ganske masse kister. Så nå skal vi sette et rørsystem. Og sånn. Og forresten, den her trenger jeg ikke pumper til, for den pumper seg selv. Men, nå trenger vi kister, ja. Da må vi, eller rør. Jeg tror egentlig vi lager sånn sortering i første episode også, ja. Denne episoden her, siden hvis vi får startet opp den kolen her.
Vi trenger også steam engines for å få startet den greia her, så vi må, det er en god del arbeid med greiene her også. Men tar vi den inn der. Dette blir et avansert hus, altså. Inn der, altså. Inn der, inn der. Bortover sånn. Stemmer tortus der igjen. Her kan vi ha en del hister, vet du. Har vi bare ikke sett sorteringssystemet vårt oppi her. Da må jeg lage en sånn sorteringspipe. Hva heter det ene? Pipe. Diamond transport pipe. Ok, det er det vi trenger. Da trenger vi diamonds. Og klasse midten, da har vi 8 diamond pipes. Det er vel den... ja, det var den riktige. Sånn at vi ikke lagde feil. Nå når vi trenger sortering her, da tar vi den dit, så tar vi der, så tar vi en diamond pipe der. Så tar vi bare videre mot den her, sånn, sånn, oi. Så skal vi få satt den der. En av etter revet, for nå trenger vi kister. Vi trenger en god del kister. Så, jeg baker ned et par, to, tre trær. Skal vi se, vi trenger 8, 16, da må vi tenke her, 16, vi trenger 16 trær, stakk. Det skal vel holde i massevis, det er 14 trykker, 54, det holder, i massevis. Så kan vi bare få gått inn her igjen, og passe på at det ikke er noe tull med sorteringssystemet mitt. Det var det, vet du. Vi har full inventory, altså. Kaster vi en kommeren her, og så må vi legge en iron også, vet du. Det må vi ta oss opp med noen pumpe senere. Som den her. Begynner med iron allerede, går inn til den. To stykker, den går i pluss. Drit med dette. Nå trenger vi altså kister. Hva er det dere er med av? Sånn. Oi. Sånn. 6 kister i starten. Sånn. Hva er kiste der? Et kiste der. Også en kiste. Her så trenger vi den kista, der tenker jeg vi legger materialer vi. Da trenger vi lenger, så legger vi en diamond der. Nå glemte jeg dette her. Svart, ja, svart. Da skal det diamonds, der skal det kull, der skal det lapis, iron, der trenger vi iron ores, har vi noen ores igjen nå. Ja, det snikker over siden, eller vet du, det er jo det. Ok, nå blir det natt, så da må jeg sove, så ikke det går i skjeis for batboxen min her igjen. Bare et strev, altså. Men jeg bare kommer tilbake når jeg har fått satt på det sorteringssystemet. Sånn, ja, da var jeg tilbake. Da har jeg fått på sorteringssystemet. Så det ser jeg her. På den svarte. Da vil jeg altså gå på den svarte sorteringssystemet. Det vil gå ned i den kista her, og det har jeg satt på svart. Her er iron ore, gold ore, tin ore, silver ore, tungsten ore, flint og copper. Det vil altså gå ned i den kista der. Vi må sette det som går videre nå. Fjerne alt det her igjen. Skal vi se, setter vi alt det inn i... Det var egentlig på
fyren den, sett den der. Sett alltid den blå. Blå walls or. Sånn. Det blir litt rot, men det blir bra. Ja, vi trenger Steam Engine, altså den der. Oi, nei, det var ikke meningen. Fader. Jeg skal sjekke noe for kunst. Jeg skal sjekke om det den riktige. Ja, det den riktige, vet du. Pop. Ja. Vent litt nå, jeg må sjekke nå. Kan den få... Jeg må sjekke om det den riktige, folkens. Sorry, men... Nei, det den riktige, vet du. Men ja, da trenger vi I alle fall pistons. Da trenger vi mer cobblestone. Der. Da trenger vi wooden gears. Der. Da trenger vi mer stone til. Vi trenger iron gears. Da trenger vi pistons. Og vi tar ut nå lager tre steam engine så vi trenger ok, vi trenger stone gears iron gears som fra stone gears jeg husker ikke oppskriftet ut ok, 39 40 det får holde da går vi av tilbake og setter I gang med core digger hva bare det, hold pistons Da trenger vi I hvert fall litt redstone. Da vi trenger 1, 2, 3, 4, 5. Bare ta med det. Så trenger vi hvordan sort har man lagt den pisten igjen. Iron og trær trenger vi også. Vi trenger iron. Jeg vil si at det mer trær, eller? Neste episode så skal jeg få rent og hente trær. Fordi trær trenger vi. Det må gå til å hente trær hver gang vi trenger trær. Ja. Enda med trær. Planke. Og sånn. Så lenge vi går tilbake. Jeg glemte å få I gang Corrin, for det sykt based, altså. Folkens. Sånn, så det sånn. Ta med det hele greia der. Må vi tilbake hit, og så får det sånne pumpesystemer. Går det eksplodere snart, så det tror jeg skruer av, for det har ikke noen pumpe. Det kan eksplodere om det blir for varmt, skjønner jeg, og det skikkelig dritt, hvis alt dette sprenger. Du gjør sånn. Der, 1, 2. Hva har vi trengt da? Færgknapp. Ja, så Steam Engine, vi trenger altså 3 pistons. Hva det jeg tenkte meg å se? 1, 2, 3. 3 pistons. Så var det stone gears. Vi tar 1, 2, 3. Fader. 4, 2, 4, 6 stykker altså. 6. Hvor ble alle tingene der? Ja? Det 6 stone gears. 1, 2, 3, 4, 5, 6 Sånn Da har vi det vi trenger Nei, nå trenger vi enda med stone Så det veldig gitt Ørjan, hand stone Skaffe meg flere slaver Forresten, vil dere være med serie, kommenter Og mikrofonnavn og alt det der Ørjan har vist ikke peiling på tekket Ser det litt som Så vi trenger noen som faktisk har litt peiling Så ja. Ja. Stone. Nok en gang.
That's enough. Men ska vi se, jag får komma upp. Men ja, da var vi klare da, var ikke det? Da må vi ha opp oppskriften. Tre stykker. En, to, tre. Tre. Åh, flottes. Da var det bare å få sove og sette på kålen, så vi godt I gang. Men det som nå at med disse Steam Engine, så trenger jeg ekstremt mye kull. For de tar kull og ikke strøm. Det det som vi fikk etterhvert, altså strøm til Steam Engine, så. Eller kålen, jeg har ikke brukt strøm på seg, så jeg finner ut av det. Så vi 3-6 med kull. Den står kålen vår, at den nydelig. Det var det, det flott. Ok, vi trenger også levels. Har vi nok til å lage det her, da? Kan jeg bare lage her, så vi trenger 3 stykker. 3, 1, 2, 3. 1, oi, 1, 2, 3. Smekk. Smekk, nei. Smekk. Dette ble en ganske liten gory, så det må vi få fikse på etterhvert også. Skru den på. Da ser vi at Steam Engine begynner å gå, og da skal gory, ja, der ja. Da skulle den der begynte teorien å bygge seg, og det gjør den. Fikk på tann. Hallo, da var jeg tilbake. Skal vi se her da. Da var den omtrent ferdigbygd. Der ja. Nå skal den lage seg en sånn pickaxe, eller hva jeg skal kalle det for. Straks. Der ja, der ute. Det rart. Da driver den og bare graver seg sånn her bortover. Og den går til å grave opp alt det her. Og så bare graver seg nedover. Fra helt ned til bedrock. Og når den er til bedrock, så kommer den bare til å stoppe. Og da må jeg fjerne den og lage med en ny quarry. Men som dere ser her, som dere ser her, så drar den quarryen gjennom der, og det som har vært fint nå gold pipes. Det har jeg i huset, bare vent litt, så skal jeg hente det. Gold pipes drar altså tinga 10 ganger fortere gjennom. Og det ganske kjipt å ha på den greia der. Om du har dårlig tålmodighet, altså. Se nå. Hvis jeg bytter ut den med gold pipe, sånn. Kommer den til å sende tingene igjen. Ja, der kan jeg trenge redstone. Redstone torch. Da har vi flaks som vi kunne lage her. Hvordan skal vi få sette opp den her da? Det går litt dårlig da. Så jeg tror egentlig vi bare setter opp en gold pipe her borte. Bare en vanlig gold pipe. Og ikke trær, nei. Vi trenger trær. Setter opp en gold pipe. Der vi tenker jeg. Her. Sånn. Så kan du redde sin torch oppå der. Sånn. Kommer den til å sende tinga drit fort gjennom der også. Der ja. Så der, så kommer den til å stoppe et eller annet sted på det her. Nå setter jeg opp en golden pipe. Ja, den stopper ikke før på det her. Her stopper den cirka. Setter jeg opp en der. Tar vi en golden pipe sånn og sånn. Tar vi og lager oss en ny redstone torch, ser ut som. Sånn. Kommer det til å sende ting av en full fart gjennom der. Sånn, vet dere. Da vi I gang med quarry I hvert fall. Skal se om sorteringsfort. Oi. Da vet vi, får vi se om sorteringsfort. Stemmer hvor det funker. Den plukket jeg ikke opp. Jo, det gjorde jeg. Skal vi se her. Jord skal I teorien gå hit. Så da får vi se. Det gjør den, vet du. Jord har jeg satt på grønne, og grønne der.
Han kommer ikke til å ta noe annet enn jord i første perioden i hvert fall, så det egentlig bare å vente. Men vi setter en golden pipe der også, vi, sånn, og så vet du som torch der. For da går alt, det så mye bedre når det går fort, vet du. Så skal det gå en full fart ned der, og så er det stoppet. Der, vet dere. Og det jeg kommer til å gjøre etter hvert, er å ta den energy-kondenseren, og sette den her. Så at all den der driten som jord og stein og alt den driten som ikke trenger, går det å gå ned i den. Ned i energy-kondenseren, og altså begynne å bare kondense det som trengs. Men nå i starten trenger jeg bare gjøre sånn her, for jeg trenger jo stone en del. Jord trenger jeg jo ikke, men... same. Men da har vi i hvert fall fått en quarry, og det vi trenger. Så, da har vi vel, kan vi egentlig bare stoppe episoden her, for nå trenger vi jo ikke noe mer. Det har gått bra dette her. Jo, flott. Ja, men håper dere likte episoden, folkens. Lik, kommenter gjerne om dere har noen bedre forslag. Subscribe på kanalen, og forresten, kommenter om dere vil være med i serien. Som sagt, Ørjan og Peilen på Techit ser det ut som. Så vi trenger hjelp. Men ja, snakkes, folkens.